som driver. Men la meg være den som sier det. Du kan ikke få noe som er så viktig. Vi stå opp, angst under dyna. Vi liker gå på jobb. Vil ikke, kan ikke, får det ikke til og skal ikke. Så selvdestruktiv at jeg ikke ligger. Og unnviker det faktum at jeg er en jævla taper. En selvhater. Hater at jeg ikke kommer like langt i livet som dem som var som meg. Men så kom seg videre.